Her har vi en ypperlig anledning til å være grei. Jeg er grei, som hjelper hun med å være grei. Han er grei. Alle blir grei. Det som er dumt med å stå og sperre i midtgangen, det er at du står og sperrer i midtgangen. Da blir ikke det plass til andre.